På fredag så ble den 39 år gamle Mikael drept I Sverige da han var på vei til svømmehallen og syklet sammen med sønnen sin på 12 år. Han pratet til og prøvde å korrigere en gjeng med innvandrere, innvandrerungdommer. Ikke som media sier ungdommer, innvandrere. Det et innvandrerproblem. Glem ikke det. Og det som skjedde da var at han gikk rett bort til en av den innvandrergjengen og skjøt den I ansiktet og drept den. Det kjent. Sønnen på 12 år måtte selv ringe til politiet og fortelle hva som skjedde. De aller fleste unntatt massevis av de der innvandrerne, ikke alle sammen, men massevis av innvandrere, synes at det veldig kult, for det viser at de helt på overtar Sverige, for de får holdt på akkurat som de vil, uten at svenskene reagerer. Som det står på det bildet her, at svenskene raser etter drap på småbarnsfar. Nei, de gjør ikke det. Og det det som det fordømte problemet. At de ikke raser. De gjør det kanskje ikke innan ved det stedet Anneli var der I dag. Og filmet og pratet med folk. Prøvde å gjøre det på det stedet hvor han ble drept. Der riktig nok et område og tid for sorg og ikke sinne og politisk politiske ytringer på den måten. Men ellers omkring I Stockholm så gikk livet som vanlig. Så tiden for sorg og sjokk og vantro, alt det pisse som de snakker om I mainstream media. Du ser når sånne ting skjer, så fokuserer de på hvor forferdelig det for familien, og det selvfølgelig, og hvor sjokkert folk I gata og hvor sorgfull de Reflekterer gjerne om hvor fantastisk fyr han var, og det var nå. Og masse intervjuer folk på gata som forteller at det der fælt. Noe som alle sammen, unntatt mange av de her innvandrerne enige om. Så, hvorfor skal man fokusere så på den måten der hele tiden? Det akkurat det der som det fordømte problemet. Det bare sorg og fortvilelse, og ikke noe sinne, og raseri, og hat, og hevn. Som det som må til for å få ting gjort. Det har gått feil I tiårvis, og det advart hele tiden. Og hele tiden så det hoppeslott, og det første en av politikerne reagerte var frykten for at det kan føre til fremmedfrykt. Det det første, og det ikke det, hvor pokker har vi sendt Sverige hen I den her avgrunnen. Heldigvis så dukket hun, eller ble hun, Magdalene Andersson behandlet veldig dårlig og nærmest jaget fra stedet når hun dukket opp for å vise sin å være til stede, synke ned fra sin høye hvite hest, ned til folket, ned til murene og vise sin nærvær og dermed trøste ham på den måten. Heldigvis så ble hun veldig dårlig mottatt og flere spurte «Hva faen gjør du her?» Men de som har ført dem opp I det der. Så tida for sorg må være noen dager nå, men også hvordan har dette her skjedd hvis det har vært I et av de landene der dere fordømte ormeyngler kommer fra? Og det har skjedd at nordmenn og svensker bosatt seg til området, og det har blitt konsentrert med nordmenn og svensker der. Vi har skutt en familiefar av dem I hodet, I ansiktet, mens han var på vei til svømmehallen med sønnen. Hva skjedde med oss da? Med riktighet så har vi blitt lynsjet. Det har skjedd. Det en menneskelig, naturlig måte å reagere på. Når det kommer noen fordømte innvandrere som ikke har det her noe å gjøre I utgangspunktet, så skal det være en helt annen stemning enn bare sorg. Så for Sverige så det oss eller dem, send dem hjem. Og det her krig. Og så det innrømt fra svensk politisk holde. Og at de befinner seg I en borgerkrigslinjende tilstand. Og vi vet, I alle kriger, I hvert fall hvis de skal vinnes, så det alltid uskyldige offre. Her var det et uskyldig offer. Det flere svenske offer. Tommy Lind. Masse unødvendige svenske offer I den krigen her. Men
Men på den andre siden så skal jeg fordømt, for Guds skyld, ikke være noen offer. For det som må gjøres, og så nå må man få ting gjort når sorgen over. Man må sende ut hele familien, alle sammen som var I gjengen der, om det så var bare en som skjøt. Det var ingen som akkurat gjorde noen motstand og hjalp det. La oss si at det var 7 ungdommer der, jeg aner ikke. Da skal alle de 7, uansett når de kommet til Sverige, uansett om de født der, hvis de har noen fordømte ormyngelforeldre som har dratt dem hit og født dem her, så skal hele familien ut. Da vil det være mange uskyldige I de familiene der som kanskje vil være I Sverige, men da må det bare være det da. For det oss eller dem, våres uskyldige offre, eller deres uskyldige offre. Nå det slutt på tullet. Det må være slutt på tullet. Hvis ikke så bare gi opp Sverige. Sverige for vi gitt opp. Vi må begynne å tenke på oss selv. Sånne ting skjer I Norge. Så må vi ha kort tid for sorg. Og så må vi ha masse plass for hat, raseri og hevn.